13 traktorer, 5 slåmaskiner, 5 river, 3 rundballepresser, ei lessevogn og ikke minst en selvgående finsnitter. Aldri før har så mye landbruksutstyr blitt vist og demonstrert i Valdres. Trolig ikke i hele landet. Det var jo jeg da, og to gode kunder, Øyvind Dalen og Geir Arne Bakken. Så satt vi bord i vinter og begynte å fantasere litt, og så tok det egentlig bare litt tå. Så hadde de lyst til å lage en, lurte på om vi skulle lage en demo og en slåttefest, sankthansfest, et eller annet. Og så fyret jeg litt på ideen, og så satt jeg der, og så var det en kveld i vinter, og så giret jeg meg opp i navn, og så ble det slik. Og så var jeg på regionmøte, så snakket jeg med Asbjørn Velde, og så sa han, ja, men jeg stiller med Jaguar, jeg, sa han. Og så ble det det. Så da ble det jo Jaguar i Valdres. Man har vist frem, ja, som sagt, Jaguar, kargovogn, Butterfly 9200, vi har hatt frontmaskin, nye Moven, vi har hatt trepunkt bak, 3200 kontur, vi har hatt 3150, enkel slåmaskin, uten knekker, vi har hatt Liner 420, Liner 2008, Volto 52, Volto 800, ja, VM-loader, hva mer jeg glemte, vi må snu med sjå. Tja, 520-presse, 4-55 kombipresse med breiplast. Vi har hatt 540-presse utstilt. Ja, så er det sikkert noe jeg har glemt. Ja, det må være noe av de mest omfattende gravstemmene går an å oppsøke dette året. Jeg vet ikke om noe større i hvert fall. Det har i hvert fall aldri vært større i Valdres. Det kan jeg si. Det har kommet en del folk også. Det har vært masse folk i dag. Veldig mange har vært interessert i utstyret, så det har vært veldig moro. Og det, nå ser man at mange av de som er i dag på demoen, de kommer at nå for å ha litt hyggelig sosialt samvær og litt god drikke og grillmat og musikk. Så dette tror jeg blir en hyggelig kveld. I tillegg til en Jaguar fra kollegaer i vest, grillmat sponset og servert av Nortura og en velvillig grunneier, har Rune fått god hjelp fra velvillige kunder som har stilt sine maskiner til disposisjon. Så har jeg hatt flere andre kunder med, så har jeg vært snille og lånt ut litt utstyr, så jeg slipper å frakte alt milevis. Men ja, så har jeg fått fatt i mye litt lokalt, så lånt litt av kunder, en del demoutstyr har vi rundt, litt demoutstyr har vi fått, og Rudsøgde og Hunnefoss, og litt av vi lånt av dem, så da ble det ganske bra til slutt. Å få til et såpass storstilt arrangement midt i sesongen forutsetter også ekstra innsats fra Runes kolleger. Vi er en liten gjeng, men i dag har de stilt opp mekanikere og verksmester og lærling og i butikken. Og hele gjengen i Rune har vært med og bidraget til å lage denne dagen her. Så det er veldig moro når folk møter opp og når vi legger så mye arbeid i det. Så vi har sett veldig stor pris på det og takker alle som har vært her. Kjempebra. Hvordan går salget opp for dere her i Valdres? Det går egentlig bra. Vi har levert veldig mye grasutstyr i sommer og ja, andre ting med. Men og da vi ganger ut noen traktorer nå på slutten, så er, ja, det går egentlig bra. Det går veldig bra faktisk. Her i dag er det rundballepressa og forhøsteren som regjerer i Valdres. Med flere konkrete henvendelser og etter framvisning av både Jaguar og Cargos på grasdemoen, forventer derimot Rune at det vil endre seg. Veldig usikker, men det er klart det har vært veldig interesse for det, og det er med tanke på miljø og plastpriser og slike ting, så det er mange som prater silo og lessevogn og snitter, i hvert fall, ja, så det er, jeg tror det kommer. Men akkurat nå vet jeg ikke, men jeg tror det kommer. Det gjør det nok.
mange har vært her i dag og sett mye fint utstyr. Det er muligheten til å se det senere med, er det. Det er bare å ringe og ta kontakt. Vi har det meste. Vi har slåmaskiner for den store. Vi har grashøste utstyr og rake og presse. For om du er liten enn stor, vi har det du trenger. Så ta kontakt, så skal vi ordne det du har bruk for.